Datt litt på isen og gass bil. Akkurat det som dette som ble testet. Ja. Det kan jo bli vekselsfeil. Kom igjen, Didrik! Det blir faen av. Nei. Og for den ryggen da. 17-7. Helvete. Ja, faen. 17-9. Tissemann. Sander, hvor jævlig bra nå. Tissemann. Kom igjen da! Skjønn, skjønn! Hva er Didrik?